Se på engangsinvesteringer. Og det vil si at vi tar en investering og så er ferdig. Og det er 5 år, 10 år, så slutt. Da må du huske på hva som alternativet etter det. Ja, da plasserer du pengene i banken. Ha! Og tenk noe alternativ hele veien. For det er det som er viktig. Men hva skjer med en uendelig kjede av like investeringer? Det er punkt 3 da. Ja, da må du huske på det du reinvesterer til internrenten. Og det er ikke K. Og så har vi en imellom her da. Der vi ser på en endelig kjede av like investeringer. Nå sier jeg at du fortsetter med den 4 ganger. 3 ganger. 10 ganger. Det er en endelig kjede. Vi skal likevel forholde oss til 1-3. 1 og 3. Ikke 1-3, men 1 og 3. Fordi at den endelige kjeden medfører ganske kompliserte formler. Det er ikke vits å bruke tid på. Men både 1 og 3 medfører ganske enkle løsninger. Derfor så må dere innsjå det at dette kurset her er rett og slett en måte å tenke på. Det er ikke matematikk, altså. Dere må tenke riktig. Intuisjon. Selv om dere da må vise litt med matematisk, så er intuisjon like viktig. Og da må dere ikke bare løse oppgaven, du må også se hvorfor fikk jeg det resultatet. Hvorfor blir det slik? Så svarer dere på det før dere går videre. Da har dere fått litt ut av det. Generelle beslutningsregler, det gjelder alltid. Nobody. Nobody. Igjen knyttet til maksimering av kjøpekraft. Akkurat. Jeg har fått oppnått det igjen. Det er på plass. Og da skal vi enten også se på endringen, når vi kan se på maksimering av nobody, eller eventuelt se på 1 år av lengden. Bare fortsette å øke med 1 år av gangen. Så da ser vi en sånn grensebetraktning. Og det er klassisk i økonomi. Vi tar 1 år av gangen. Marginal cost. Marginal revenue. Sånn. Grensekostnader. Grenseinntekter. Husker vi tilbake til det gamle mikroen. Til og med kostnadsinntektsanalysen. Det var det vi jobbet med. Enhetskostnader. Vi lærte det med første begrep vi lærte oss i økonomi. Vi skal bruke det samme. Ikke noe spesielt nytt her. Men vi må bruke det riktig. Så vi går over til å se på et lite gjennomgående eksempel. Der vi ser investeringsutgift på 1000. Så ser vi inn- og utbetalinger. Jeg er oppgitt. Det er greit nok bare å sette altså, at vi har nettoen der. Så det vi har netto der er slutten av året 1, så er det 500, 400, 300 og 200. Det er da netto inn og ut. Og så må vi ha en S-skrap. Utransjer. S. Ikke sant? Husker dere tilbake til formelen for nåværi? Så husker vi også har en S med oss. Den er tydelig spesifisert. Da setter vi dette opp, og så skal vi se hva som er basis. Maksimere nåværien. Ja vel, hva betyr det? Maksimere nåværien på levetid. Ja, det er såpass enkelt som det her. For dette kan vi. Dette kan vi fra før. Det er nok med å se på 1 år av gangen. Og så utvider vi prosjektet. Så første 1 år. Levetid er 1 år. Ja, da investerer vi 1000. Vi får igjen 500 på kontantstrømmen. Og så selger vi det for 600. Det er kontantstrømmen. Sjekk nå verdien da. 45,46. Så lar vi den gå 2 år. Og da får vi 2 kontantstrømmer, pluss et salg. 3 år. 4 år. Vi kan få sett. Nå har ikke jeg flere år. Er det noe nytt dere har lært her? Nei. Ingenting. Det er bare det at jeg utvider dette fra 1 år av gangen. Og gir meg her en utrangeringsverdi, så kan jeg gjøre på den måten her. Og da ser dere at hva er for maksimum her? Ja, da ser jeg på første regelen jeg hadde. Maksimere nåværingen.
3 år. Men dere også merker dere at hvis du utvider fra 3 til 4 år, da taper du alvorlig mye penger. Du taper en nåverdi, i alle fall på 20. Så det betyr at siste året har negativ nåverdi på i alle fall 20 kroner. Og da får jeg forventet det at det har ingenting med hvor gammel en maskin er, ingenting med teknisk foreldelse, ingenting. Det er kun nåverdi. Kontantstrømmer. Ok. Jeg skal vise dere noe i tillegg. I stedet for å sitte og se på dette et år av gangen, la oss se på grenseoverskuddet. Hva er det jeg gjør da? Ja, det er rimelig enkelt. Jeg tar dette her. Det ordet som står her. Kontroll P. Så får jeg den. Det første ordet der. Trekker fra det andre. Men det er noe var i form av. Det er to stykker det. Og da legger dere merke til at den ene går til N. Se summen. Og den andre går til N minus 1. Altså ett år før. Så vi hele tiden se fra ett år til neste. Ett år til neste. Sant? Så det er grenseoverskuddet, det året vi snakker om. Så det er gjort da. Skal vi se hva som skjer. Ta minus. Hva med det leddet her? Det står jo minus der. Ja, da forsvinner den der også i hvert fall. Så det er vekk. Den går helt vekk. Og så er U0 minus minus pluss U0. Så den er vekk. Ok. Hva gjenstår det med? Ja, da må jeg bare passe på at vi har disse i-ene, disse to summeformlene, som vi må prøve å se litt på. Og da er endring nåverdien. Det er ikke noe annet enn at vi ser på innbetaling det året her. Legger til den salgsummen jeg får, ST, nå, år T, så trekker jeg fra det jeg går glipp av i salg året før. Inklusiv renten. 1 pluss går. Og om jeg deler på 1 pluss K, eller gir blaff i den, ja, det har ingen betydning. Er den positiv, så vet jeg at 1 pluss K er positiv. Så det holder å studere det som overbrøkstreken. Derfor så ser jeg, når T er endringen i nåverdi, 0. Jeg skal i alle fall ha det slik at jeg får sette å øke antall år, så lenge endringen i nåverdien er positiv, altså større enn 0. Det betyr at jeg ser bare på det som står over brøkstreken, IT pluss ST minus ST minus 1, ganget med 1 pluss renten. Jeg setter den bare lik 0, ikke sant? Hvis dere vil, så kan dere si at la den være større eller lik 0. Og da har jeg plutselig satt opp en liten sånn effekt som sier at innbetalingen, grensetekten, skal være lik grensekostnaden. Og det er en veldig fin beslutningsregel som vi alltid har økonomi. Vi utvider så lenge grenseinntekten på den siste enheten vi får er lik grensekostnaden på den. Så alltid siste enhet. Og her er det snakk om et år da. Utvider et år av gangen. Vi kan gå ned på månedsbasis hvis du vil det. Men da får ikke vi så fine neddiskonteringstrykk. Det er ikke noe problem. Nå holder vi oss til år. Da blir det enklest. Det ser enklest ut. Så nå kan vi se på eksempelet. Akkurat det samme som vi hadde sist. La oss gå fra år 0 til 1. Hvorfor får jeg 50? Hvorfor får jeg ikke 45? Kom igjen! Ingen reaksjon. Hvorfor får jeg ikke 45?
Tenk tid. Hvilke tider er det? Så slutten av året. Hva var 45? Ja, det er begynnelsen på året. Så ta ned i skundet 50, dere, og se hva dere får. 45. Så det er helt samtale. Så går det bare videre. Ta ett år til. Det er 185. Ja, det er også større enn 0. Ta det tredje år. 50 økning. Fortsatt over 0. Men så ser dere hva jeg får på det siste året. Minus 30. Hvorfor får jeg 20 da? Som jeg fikk fra 235 til 215. Hvorfor får jeg det? Tid! Nedskontert 30. Da får du ikke 20. Men jeg slipper nedskontere her. Husk på at jeg bare setter over brøkstreken. Ok? Men det holder det. Og i dette tilfellet får vi akkurat samme beslutning. År 3. Så hva dere bruker her, er mer klinken likgyldig. Og dette her er da for en engangsinvestering. Husk på det. Hva har jeg forutsatt da? Jo, du reinvesterer til K. Det vil si, det banken tilbyr. Hvis jeg reinvesterer i et nytt prosjekt da, hva er det jeg reinvesterer til da? Internren. Hva betyr det? Kortere levetid. Det betyr faktisk at det blir mer lønnsomt å skifte ut raskere. La oss finne ut hvor vi skal gjøre med det da. Men dette er en graf for engangsinvestering. Lært dere, grenseinntekt skal være lik grensekostnad. Om dere da bruker nåverdien og maksimerer den, eller tar den beslutningen som jeg har gjort her med grensekostnaden, eller grenseinntekt skal være lik grensekostnad, så er det samme resultat. Ingen nye ting. Husk på at jeg har brukt kun nåverdien. Eneste som dere kan være litt overrasket over, det er at jeg har ikke neddiskontert lenger. Nei, men neddiskontering med for at null er jo... Om tallet 1 blir neddiskontert med 100%, så er han fortsatt større enn 1, er større enn 0. Så bare tenk gjennom det. Du vil aldri få noe som er større enn 0 overbrøksen til å bli noe som er mindre enn 0 hvis du har en positiv nevner, altså. Han kan bli så stor han vil. Uendelig stor. Han er fortsatt større enn 0. Ok, jeg har også vist det grafisk. Så jeg får det på cirka 3,6 år da. Men det blir jo, for vårt velkommende, så er det 3 år. Så skal jeg gå på uendelig kjede. Og da er jeg inne på en litt... spesiell situasjon også. Du har ikke lenger nåverdi. Hva er det du får da? Den nåverdien du har. Ja, det er en sånn, det vi ønsker oss, det er å bare ta nåverdien, og så bare dra den utover antall år med A, ikke sant? A minus 1. Slik at vi ser hva vi har i gjennomsnittsoverskudd. Men det vi kan merke oss først, som det står her, den økonomiske levetiden må dermed bli lik i hvert ledd. I hvert utviklingssyklus i gang, for å bare forsette den. Så husk på reinvesteringen går da til internrenten. Dermed ved en engangsinvestering får vi reinvestere til kapitalkostnaden K, mens vi ved uendelig kjede får reinvestere tilsvarende ro i internrenten. Det har vi sagt nå. Dermed så får vi en nåverdi som er lik det gjennomsnittsoverskuddet hvert år, eller hvis det er et år vi snakker om, OV, gjennomsnittsoverskuddet, så deler vi på K. A perpetuity. Evighet. Uendelig. Det vil si at vi dividerer gjennomsnittlig overskuddet med avkastningskrav i markedet K,
Og maksimeringen nå var i. Maksimer OV. K er positiv. Vil ikke han det? Hvis han er negativ da, hva skjer da? Det er et godt spørsmål. Det betyr at hvis du skal få negative K, altså, da bryter vi litt sammen. Da har vi deflasjon. Men vi skal komme tilbake til inflasjon og deflasjon straks. Så vi antar at K er større enn 0. Så nå skal vi i stedet for tenke på nåverdi, så tar vi gjennomsnittlig overskudd. Eventuelt sett endring i den nåverdien som vi har nettopp satt og så på, den skal ikke være større enn 0, den skal være større enn OV. Altså det gjennomsnittlige overskuddet. Og det er ikke endrenten sin skyld, ikke K. K, da har vi 0. Er det ikke endrenten, så må vi sammenligne til OV, altså gjennomsnittlig overskudd. Det betyr at den I-en pluss ST-en, så trekker du fra ST, I-en pluss K, skal være lik OV, ikke 0. Her tar mange feil. Blant annet kan vi tenke dere, hva gjør fylket her nå med, når de har en nettbuss her? Hvor ofte skifter de ut de bussene? Er det på grunn av at dekka blir dårlig, eller? Ja, det er kanskje det. Men det er ikke det som er kriteriet. Det er OV. Så, se på metode 1. Kontantstrømmen er oppgitt på nytt. Samme eksempel som vi hadde. Men hva er det jeg har? Jo, hva er det jeg gjennomfører først? Jo, jeg tar disse maksimeringene over igjen som jeg har fått oppgitt i engangsinvesteringen. Det var 45, 198, 275 og 215. Ja, gjennomsnittsoverskuddet. Hvordan finner jeg det? A minus 1. Så husker vi A tilbake igjen til A. 1 pluss P oppad i N minus, minus 1. Og P 1 pluss P. Det er A. Og så A minus 1 er lik P 1 pluss P over 1 pluss P oppad i N minus 1. Så pass på å bruke den P-en som oppgitt, 10%, så skal dere finne. Da ser dere det at der dere finner med A minus 1, det er at hvis den her er da ett år bare, ikke sant, og så 10%, så går den fra 45 til 50. Hva er det du faktisk har gjort da? Jo, du har tatt bare det 45 fra starten året til slutten året. Det er det praktisk du gjør. Men det blir litt mer når dere utvider til 2, til 3 og til 4 år. Og da ser dere her at når den går til 1 år, så er det 50. Når du tar 2 år på 198, så får du 114. Sjekk! Bare ta noe av det gjennom disse kontantstrømmene. Så vil du ikke sjekke det. Bare pass på at det stemmer. Og år 3, når du har 3 år, så får du 235. Men merk dere, det er bare 94 per år. Sjekk! Så hva er maksimum her? Ja, det er ikke 3 år. Det er bare 2. Du skifter ut annet år nå, i stedet for 3. Hvorfor? Ja, du har et bedre alternativ. Hvordan i all verden fikk du det bedre alternativet? Vi bruker samme prosjekt opp igjen. Du får internrenten altså. Og ikke K. Du får internrenten av prosjektet.
Derfor skifter du ut raskere. Ok, skal vi se. Da ser vi at vi har plutselig fått år 2 som maksimum. 114,29. Og hvis du tar gjennomsnittsoverskuddet, så har vi også følgende. At nå var det igjen ærlig OV delt på K. Så her i dette tilfellet fikk vi 1149. Nei, 114,29. Delt på 0,1, og da flytter vi bare komma bakover, og vi får 1142,9. Er nobody. A perpetuity. En evighetsformel. Som også står bakerst kolonne der. Sånn. Jeg har vist dere nederst på siden at dere kan ta over det nå. Og da skal dere finne disse noverdiene tilbake igjen til det som jeg har skissert til dere tidligere. Så bare ta ut noverdiene og sjekk det. Pass på at dere får disse tallene til å stemme. Her har jeg også trekt frem alternativmetoden. Nå må vi bare passe på grenseoverskuddet, så vi hadde IT pluss ST minus ST, 1 pluss K, den står til venstre her, så vi kaller grenseoverskuddet. Og gjennomsnittsoverskuddet, det har vi allerede her. Den står her borte. Den der. Der. Den kan jeg flytte direkte bak der, og sammenligne med gjennomsnittsoverskuddet. Og vi ser med en gang igjen, når 10 blir grenseoverskuddet mindre enn gjennomsnittsoverskuddet, jo, det er ikke på tredje året som før han går til negativ. Han skiftes ut et år 2. Også her, selvfølgelig. Så i stedet for å sammenligne med 0, så sammenligner vi nå med gjennomsnittsoverskuddet, altså OB. Og jeg har også vist det til dere her grafisk, hva som skjer i denne tilfellet. Optimal med ca. 2,6 år, men i og med at vi ikke når det tredje året, så blir det 2 år som blir syklusen. Spørsmål? Jeg har sagt det så mange ganger at jeg gjennomfører ikke, jeg sier ikke det flere ganger. Det står her. Pass på differensen K kontra internrenten. Og internrenten, hvis det hele tatt skal være interessant å investere i dette prosjektet, så må jo internrenten være høyere enn K. Eller så har vi kastet prosjektet før vi har begynt. Så i neste time, så skal jeg skifte ut. Og da tar jeg utgangspunkt i den økonomiske levetiden som jeg har funnet så langt i det prosjektet. Og så har jeg det som utgangspunkt, og så sitter jeg med en buss for eksempel, eller en maskin. Og så, hvor lang skal jeg ha den nå? Så nå kan jeg ta en klar beslutning om, også den maskinen jeg sitter og har akkurat inne til produksjon nå. Så kan jeg tida om jeg bør skifte den, eller ikke. Jeg får sette et ord til, altså. Jeg har tid til ett spørsmål nå. Jeg fikk et paper en gang fra en eller annen professor nede i Istanbul. Han skulle skifte ut optimalt bussene i hele Istanbul-parken. En ganske stor park, altså. Og han hadde misforstått dette her totalt. Det må ikke dere gjøre. A break.